Hvordan føltes det i 1955 å ta fatt med et nytt mannskap, 10 år etter at du hadde gått på som statsminister første gang? Det er den slags spørsmål som i grunn er veldig vanskelig å svare på. For selv tenker en vanligvis ikke noe særlig over det. Men jeg kan ikke huske at jeg hadde noen bestemte holdninger sånn, til den nye oppgaven. Det var å gå på noe som jeg for så vidt kjente fra før, og delvis med nytt mannskap. Jeg tror at han vel aldri har vært bedre som statsminister, det tror jeg, enn han var i den tiden. Han gikk på igjen med frisk oppslag. Han hadde brukt, som jeg sa, tiden vel. Hans autoritet har aldri vært større. Han var den samme, men han var der i en enda bedre utgave. Jo, det var en regjering som det var moro arbeid i. Toppmøte i NATO i Paris i 1957. Her er både statsminister Einar Gerhardsen og utenriksminister Halvard Lange på plass. Statsministeren heldt det norske innlegget på møtet, et innlegg som former seg som en kritikk over atomopprustninga i Europa. Dette innlegget har vært tolka som det første tegnet på at Einar Gerhardsen og Halvard Lange etter hvert hadde tatt til å se ulikt på utenrikspolitiske spørsmål. Jeg tror det er for sterkt sagt at vi kommer til å se annerledes på det. Jeg synes han i for stor grad holdt fast ved det gamle og ikke hadde evnen til å fornye seg noe. Fordi at forholdene i verden er jo ikke like fra 1949 og fremover. Den forandrer seg, og forholdene er andre. Og da mente jeg at han kanskje skulle være litt flinkere til å tilpasse seg en utvikling som fant sted i verden. Det er mellom annet avspenningstider, det kommer signal fra Moskva, kan vi ikke nå snakke sammen som folk? Og det er uten videre klart at det ville tiltale Gerhardsen. Han er fellesprogrammets mann. Og det gjelder mye mer enn norsk indre politikk. Og en kunne vel da tenke seg at Gerhardsen og Lange er like sterkt innstilt på avspenning som den eneste fremtidsveg, men Gerhardsen er mer innstillt på å ta imot disse signalene og gi et motsignal. En gestus viser seg i møtekommende, til dømes ved å bremse sterkt på rakettpolitikken. Lange derimot har meint å oppnå det samme mål på en annen måte, forhandlet ut for styrke. Håkon Lie kom mot slutten av 50-årene i et motsetningsforhold til Einar Gerhardsen, blant annet på grunn av utenrikspolitikken. Jeg tror at det meldte seg hos Einar Gerhardsen i ryggraden, i hans politiske ryggrad, en overvisning at vi som nabo med Sovjetsamveldet hadde visse særlige hensyn å ta. Vi skulle markere dette naboskapet. Han var ikke et øyeblikk i tvil om at det var fellesskapet i Vesten, fellesskapet i NATO, som ga oss sikkerheten. Men han mente at det lot seg forene med visse holdninger og initiativ fra norsk side som markerte naboskapet. Og jeg tror, dette vet jeg jo ikke, men jeg tror at han også begynte å bli litt på vakt mot kanskje at vårt medlemskap, at vi skulle bli institusjonalisert. Han var litt urolig kanskje. Det skulle et NATO-fellesskap. Det skulle jo være et fellesskap hvor tanker og inntrykk gikk inn, og han var redd for institusjonaliseringen. Halvard Lange og Håkon Lie, de delte ikke denne hans uro. Halvard Lange så helst at man ikke gjorde andre utspill enn de som på sett og vis var organisasjonsmessig behandlet i NATO. Det var hans syn at det skylder vi fellesskapet som vi er med i. Og jeg tror at dette var kjernen i den uoverensstemmelse som oppstod, og som langt senere også ble dramatisert som den ble. Jeg kjenner godt Håkon Lies
sinnsstemninger. Jeg levde jo veldig nær til ham i mange år. Det var mitt forslag at han ble flyttet over fra AOF til partikontoret den gangen det skjedde. Men jeg skal ikke holde noe biografisk oversikt over ham. Jeg kan bare si det slik at en må ta folk som de er. Det har jeg gjort også når det gjelder Håkon Lie, og det har gått bra. Men jeg har jo også selvfølgelig opplevd hans litt spesielle temperament i bestemte situasjoner. Det er jo helt på det rene at gjennom mange, mange år så var jo Håkon Lie i det ytre plan en av de mest effektive propagandister Arbeiderpartiet i det hele tatt hadde. Det var det som var hans fag, hadde jeg nær sagt. Men av og til så sprekker det altså på det personlige plan, slik han da kunne tilakta det, og det. Jeg vil jo si for min del at det er jo utrolig at det er så lite av sånt i Arbeiderpartiet som det i virkeligheten er, i et såpass stort og på mange måter uensartet sammensatt parti.